Hallo folkens, velkommen til en ny video. Oi, sånn. I dag så skal vi spille... Fy søren da. Ja, vi skal spille Sinking Titanic i en. Ja, det er meg, Isak. Men i dag kommer jeg litt sånn... Da, det er, jeg startet, men... Let's play Bridge. Det får gå. Det har ikke kommet i vannet nå. Så, det er spill... Playet varer ganske lenge, det kan denne videoen bli varer ganske lenge. Men det får gå. Siden jeg skal se på Titanic synke. Åh, jeg gleder meg. Det kan være ganske lang video dette. Åh, hvor mye point har jeg? Åh, jeg har mye point. Jeg har spilt dette før, men det var veldig lenge siden. Da spilte jeg kjempe mye, så jeg tenkte å prøve det igjen. Siden nå har jeg sett bittelitt av filmen. What? Oh. Hub. Huh. Oh, looks at any hub. Okay. Okay. Det kommer... Ja, ah, det går ganske fort opp nå. Hvis dere ser. Se på litt episk musikk. Okay. Å nei, nei, det var der! Det var der! Ja, vi må svømme litt. Ha det bra! Jeg tror vi går, eller så dør vi. Se her da, jeg får mye mer risk enn å være i vannet da. 47. Ja, nå virker... Ja, nå begynte det å gå litt fort. Å, fyren, det begynner å synke, folkens! Og vi skal... Å, folkens, vi skal ikke gå sånn... Greie her, det er regelen, vi skal ikke gå i en sånn, vi skal være helt til hele Titanic har synket. Ok, folkens, fra nå skal vi prøve å ikke røre vannet, og ikke dø. Og skal prøve å overleve Titanic-runden. Eller, man kan spåne igjen, men... Ikke røre vannet, folkens. Ja, vi måtte det nå. Ja, ja, vi... Fra nå, siden jeg drev og sa det, og da kom det vann der, ikke sant? Ok. Ja, her går det ikke an å gå. Nå har Titanic begynt å synke ganske mye her. Hele Titanic blir borte snart. Vi skal, på slutten skal vi helt opp dit, men det blir etter hvert. Og jeg vet ikke hvordan man blir kaptein. Tegn, jeg tror det er Game Pass, så... Du skal prøve. I'm a savage. Oi, jeg gikk faktisk opp hit. Åh, folkens, vi går på en sånn der. Sånn der nå. Ok, ok. Folkens. Ja, nå klarte jeg å røre vannet da. Ok, folkens, vi sier fra nå. Hvis jeg rører vannet nå, så liksom går det ut, ikke sant? Ja, nå er det. Nå skjer det. Men jeg skal prøve å gå opp på en sånn. Og vi skal... Og hvis vi klarer å dette av båten, så går vi bare på den igjen. Så vi skal være på hele tiden, folkens. Nei. Ok, folkens. Nå må jeg resette. Dere skjønner hvorfor, ikke sant? Siden jeg ble helt glitcha nå. Dere skjønner hvorfor jeg må resette nå, ikke sant? Det er ikke sånn... Bam-greier sin... Eller det var ikke en sånn greie. At jeg... Det døde nå, siden jeg ble glitchet. Men jeg vil være bridge. Jeg kan være bridge nå. Parli. Mange andre klasser. Eller, er det sånn flere klasser, siden det står ikke bridge her. Kanskje hvor de er. Hvor er jeg? Jeg er andre klasse. Få meg svømme ikke opp! Åh, her. Her tror jeg tredje glass her. Tror det. Altså, jeg får meg så opp her, og ja, sånn, ok. Denne her kommer til å dette, men jeg vet ikke når. Så det kan være litt risiko å gå opp der. Men vi gjør det. Nært! Nå er det mer på skjeve. Skjev. Den er ikke skjev nok. Båten er ikke skjev nok.
Eller kanskje den da. Jo da, den er nok. Eller er den? Ja. Hvor gus er det noen tenker det litt om? Nå døtter jo det helt ned, da dør du jo. Jeg tror ikke det er vi kikset på, for å si det sånn. Nei. Hun bare står her. Sånn, og så gjør jeg så kunne man klatre opp sånn. Å, se. Titanic synker. Skal jeg hoppe ned, folkens? Ok. Ok, folkens, jeg treffer henne to ganger. Vi sier det sånn, vi treffer henne to ganger. Hvis de treffer den... Eller vi sjekker hvor mange ganger vi treffer den. På slutten. Og så... Ja. Ja. Kanskje, hvis jeg ikke glemmer det, så setter jeg i beskrivelsen hva jeg... Hvor mange døde jeg fikk og sånn. Eller kanskje jeg ikke husker hvor mange det var, så jeg vet ikke, men... Ja, bare... Skal jeg gå dit? Skal jeg være savage? Så dere skjønner. Ja. Går opp der igjen. Den der kan falle noe som helst, da. Etter hvert begynner det å bli litt spennende, folkens. Men jeg tror det er bare kapteinen som kan sånn... Only clear number, kaptein. Ah. Hvordan er det livet ute, da? Det er ingen som er kaptein, det er jeg som er første klasse. Kult. Det er sikkert gameplass, ja. Clear number, jeg tror det også. What? Det er sånn faktisk på filmen nå. At det går opp disse trappene. Hva er det med deg, ja? Jeg kan også skrive det, ja. Ok, ikke nå! Oh, det var nesten! Jeg kan også skrive sånn. Nei! Det kom ut uten hashtags! Hvordan er det mulig? Hvordan er det så? Du visste ikke det var tredje klasse. Er dette tredje klasse? Jeg tror det. Ok, nå skal vi ha sandwich, folken. Vi skal vente her. Helt til vannet kommer ganske langt opp. Hva hvis det er det her? Og det går ganske fort opp. Hva er det med da? Hashtags? Det kan gå. Så nå skriver jeg hashtags. Ja, nå kom det hashtags. Ja, folkens, vi må stikke, ass. Vi må stikke fra. Eller, nei, vi blir særlig. Kom igjen, kom igjen, kom igjen. Oh my god. Oh, du. Oh my god. Hva er det? Ja, ok. Ok, da kommer det opp her. Elisabeth. Er det Elisabeth? Wow. Ha det. Hvordan fikk jeg seg inn i der? Hva? Kanskje det er en vei, jeg vet ikke. Ellers er det en glitch inn der. Det kan også være med. Vi må se henne dø. Jeg vil i hvert fall drukne. Jeg går ned og drukne sånn der. Nei, den. Men da kommer henne bare til å joine igjen da. Men, ja, vet du. Hva skal vi finne? Nei, kom igjen da. Nei, nei, nei. Åh, takk. Åh, ja. Vi er skrevet. Vi ser på det. Lol. Du, lol. Det er ikke lenge til hun er der.
Tror jeg. Det går litt sånn til å gå inn der. Da vil jeg gå inn. Så jeg får prøve. Må være litt savage. Jeg ser bokstaven, så jeg vet hvor det er. Ok, det går en lang video. Kom igjen da. Vi går her. Eller vi går opp igjen. Vi kikker om noen som greier dette. Ja. Jeg skal ha under vann. Ja. Å nei, jeg glemte det. Titanic kommer til å dele seg i to. Dude. Å, vi må kjøpe oss. Ikke jeg er innenfor nå, altså. Men vi må se at den deler seg i to. Vi må det. Kommer til å brekke, eller har den ikke? Nei, jeg husker at den ikke brekk så langt ned, altså. Siden når den brekker, skal den ned igjen. Ser ikke ut som om den har gjort det. Å, der går en til under vann. Å, der datten. Ok. Ja, det bra. Å nei, den er her. Sånn da, når den er borte. Å, dette her er faktisk en ganske morsomt spill, altså. Anbefaler dere. Titanic, men så bare ja, det som står, Titanic, bare søk på, bare det som står, etter dere har sett videoen, og etter dere har abonnert, og kanskje dere ikke liker. Hvorfor står jeg her sånn egentlig? Jeg skal vite at jeg skal sånn brekkinge, men jeg kan stå lenger unna. Og så bare brekker den på meg. På meg, faktisk. Oh my god. Kom igjen da. Kom igjen da. Åh, brekk. Åh, dude. Jeg tror jeg er den som er lengst nede i hele mappet. Åh, for søren, der knekker den. What? Ha det bra! Å nei, jeg var ikke den som var lengst nede. Ha det bra! Lol. Nei! Nei! Du! Ok, folkens, jeg vet jeg døde en gang. Men, åj! Var det mange som kan være, ass? Vi går på Stern. Eller man kan bli den veldig lenge. Ja. Døde en gang. Risk, og jeg får risk herfra, ja. Da er det litt rart. Vi må løpe ned igjen. Ok, folkens, et død to ganger i vann. To ganger i vannet. Og vi skal svømme med savage. Jeg vet ikke om det er savage i et spill da, men uansett, savage i spillet og være der, liksom, ja, dere skjønner. Åh, det knakser meg. Oh my god, vi må løpe opp, den går opp igjen. Du, nei! Run. Å fy søren. Vi må kjøpe oss. Vi må kjøpe. Nei! Kjøp, nei! Jeg datt ned. Fy søren. Nei! Kom igjen. Klatre opp. Oh my god! Løp! Funker dette? Oh my god! Åh, det er ikke mange folk! Wow! Hjelp! Åh nei!
Du, det glitchet inne på. Folkens, vi måtte huske. Vi må se på den går nedover! Kom igjen! Dette her var ikke sånn død. Siden, ja. Nå går den snart nedover her! Nå begynner jeg snart å gå rett ned. Nå går den veldig fort. Yeah. Vi får tilbake. Det er Elisabeth, hva søren er henne som glitcha? Åh, du. Nå går det nedover her. Hva? Nei! Svim! Hva? Nei, Stør! Nei, alle! Ja, men nå er runden over, og vi... Hvor er den? Ja, den er borte. Ja. Ja, guys! Ja. Ok, folkens, jeg håper dere likte denne videoen. Trykk like. Hvis dere likte den, abonner. Så ses vi en annen gang. Ha det bra. Hallo, Tommy.